Morten, kaptein for det nye Norge, som vi kaller oss nå. Hvorfor har du fått den tilliten, og ikke noen av de som da har drevet på en mannsalder? Nei, det er jo nye Norge, som sagt, og det er jo for å få fram de unge og ferske. Og vi er jo i et generasjonsskifte, og vi skal prøve å få bytte ut gamle gutta. De holder jo ennå, men de begynner jo å dra på årene, så det må litt utbyttinger til. Og jeg er jo ikke en av de yngste, men jeg er fremdeles ung i forhold til de aller eldste. Som vidt jeg kan huske, så har jo du holdt på litt over 10 år, så du er jo ikke noe ungfole du heller, da? Nei, da begynner det å bli ganske rutinert nå. Føler nå at jeg har rutinen til å kunne bidra så godt som mulig i forhold til kapteinsrollen, blant annet. Hvis vi ser på kapteinsrollen, hva innebærer den? Det innebærer jo blant annet å få fram det beste av hele laget, da. Og støtte opp gutta både på og utenfor isen. Og stå fram som et godt eksempel på hvordan det skal gjøres. Du er jo også i den utviklingsgruppa som er frikjøpt for en del trening. Hvordan fungerer de greiene der med treningsmessig og alt sånt? Det fungerer veldig bra. Nå er jeg jo kjøpt fri ut året, og forhåpentligvis ut neste år. Det har ikke jeg fått bekreftet ennå, men jeg håper det. Og det hjelper meg sånn at jeg får trent så mye som jeg ønsker. Vi sitter jo nå nede i Torino, Italia, og slått Tyskland 9-0 i går. Hadde to debutanter, og hva kan du si om de to nye? De gjorde det veldig bra. De tok utfordringer og senket skuldrene og gjorde sitt beste. Og Kjell Kristian, han fikk jo stå i mål siste periode og hadde mange bra redninger. Det var ikke så mye å gjøre, men det som var å gjøre, det plukket han. Kjell Kristian, som du nevner, han må jo ha hatt en rekordkarriere. Jeg har aldri vært borte i at en som starter i september er da med å spille en turnering 2-3 måneder etter han startet. Har du vært med sånt nå? Nei. Det er bra fremskritt han har gjort, ja, på så kort tid. Det er veldig imponerende. Og vi har jo en annen landslagsspiller, Kissinger Deng. Og han var jo et stort talent helt fra starten av. Men han er jo dessverre ut med skade nå. Det betyr jo at vi har to keepere med stor potensiale, og vi har Roger Hansen i tillegg, som er i verdensklasse. Så har vi jo Thomas Jakobsen også, som startet i fjor og har gjort en pannkarriere hittil, og tar stegene veldig kjapt, og er allerede blant de bedre, og det blir bare bedre og bedre etter hvert, jo mer erfaring han får. Dere har jo også et stort støtteapparat rundt dere. Er det nødvendig med så mye folk? Ja, absolutt. Det er ingen av dem som er overflødige. Vi trenger dem alle sammen. Og alt ifra materialforvalteren, Tony og Kai, og manageren Kent, og, som er flink til å gjøre managerjobben veldig bra. Og trenerne, alle tre av dem, Frank og Espen og Morten. Og de gir innspill til hverandre, og de backer hverandre opp. Så de trengs alle sammen. Og fysio da, Espen, som har kommet inn nå fra sesongen her. Målet for denne sesongen, hva har du der? Det er EM i februar i Sverige. Da vi går for gull. Vi bør være det beste laget utifra vi har mest ressurser og vi har trent mest, og vi er nok det europeiske laget som er mest profesjonelt for øyeblikket. Og ja, jeg må innrømme at jeg blir skuffet hvis det ikke blir gull, men igjen, man vet jo aldri. Vil det si at vi har et halvt bein i finalen igjen? Hvis du vil bruke den klisjeen, så har vi vel det. Hvordan ble forresten musikkvideoen mottatt blant folk du kjenner? Det er veldig bra. Det er jo litt småkleint å lage en musikkvideo som det der, da. Men det er jo ikke så viktig at den skal være så veldig fancy, men det viktigste er jo å skape publisitet rundt det. Og det gjorde den. Det hjelper oss veldig godt.
Langsiktig mål for Morten Værnes, hva det? Det Sochi 2014, først og fremst. Så får vi se utover det, men jeg nok med videre. Du sier Sochi 2014 bare for å delta? Nei. Nå det jo litt hardere motstand i OL enn i EM da. Så det nok slåssing om medalje, men vi håper jo selvfølgelig på gull da. Det alltid det vi går for. Men jeg kan ikke love noe. Det lang tid fram til 2014, så mye kan skje. Hvordan ser du på etterveksten av spillere til landslaget, av nye som kommer? Det jo flere nye som har kommet til nå, som helt sikkert blir med videre til 2014 og etter det også. Men det vel mest sannsynlig at flere gamle gutter forsvinner etter Sochi. Og da jeg spent på hvor trygt det blir da, hvor mange vi har igjen. Da vil jeg bare ønske deg lykke til videre i den turneringen som vi har nå i Torino, og til Podolsk i Russland, og EM som da er målet for gull. Takk for det.